minstemann hjemme, han gikk i første klassen. Og jeg ser jo at det kommer jo ofte spørsmål om at kan vi noensinne gjøre det vi gjorde før du ble skadet? Ja, når mammaer eller pappaer skader seg eller blir utsatt for en ulykke eller syke, så er det naturlig at barn hjelper til, og at voksne også har forventning om at barn hjelper mer til. Han som fortsatt bor hjemme, han er jo veldig flink til å gjøre ting hjemme. Det har han jo alltid vært, både før og etter bilulykka. Han gjør noe, og jeg gjør noe, og så samarbeider vi godt når at dagene er som verst. Jeg var sånn 5 år når mamma krasjet. Det har vært sånn så lenge at jeg husker jo ikke så mye om hvordan det var før. Men jeg merker jo at hun blir veldig sliten. Og på slutten av dagen så liksom bare slutter hun å fungere. Så bare må ligge på sofaen og sovne av og sånne ting. Så det er liksom et punkt på dagen der det bare blir stopp, og så blir det ikke gjort noe mer. Hun eldste jenta mi, hun har jo vært egentlig som en lille mamma og hjelpet til og hatt. Det blir mye ansvar på dem, og det er jo ikke meningen at det skal bli sånn, men det blir fort det. Det gjør det. De får en. De får noen annen oppvekst enn hva det de ville fått hvis det ikke hadde vært sånn uten snart. Jeg har jo mange flere oppgaver og ansvar hjemme enn det de fleste på min alder har. Så jeg bruker mye tid på å liksom passe på at ting går bra hjemme. Det er jo bra at barn tar på seg oppgaver og tar ansvar når familiesituasjonen har blitt vanskeligere. Og i de fleste familier vil jo det fungere veldig fint og være balansert. Og så er det for noen barn kanskje en risiko for at de tar på seg litt for mye ansvar. Og at man bør være litt var på det hvis man har et sånt barn som kanskje kan ha tendens til å sette seg selv eller sine behov litt til side. Da kan det bli problematisk for det barnet. Du vet at det er jeg som skal passe på meg selv, så jeg tar disse medisinene? Ja da. Jeg føler liksom at jeg har en del ansvar, og det er ikke alltid jeg har så lyst til å ha det. Men samtidig så føler jeg meg ganske pliktig til å passe på at ting går rundt, liksom. Og at jeg føler liksom at jeg må være der. Det kan jo være at ikke de rekker å være med venner, eller spille fotball, eller gå på turen, eller hva de liker å gjøre på fritiden. Men det kan også være sånn at de tenker litt for mye på, eller blir litt for mye bekymret for den voksne og hvordan de voksne har det. At de blir okkupert av tanken på å skulle hjelpe til, eller tenker at det de gjør er viktig for at det skal gå bra. Da. De kan få fantasier om det. Og mamma har jo fortalt veldig lite sånn, om hvordan hun har det når hun er dårlig. Jeg vet liksom bare at hun er dårlig, og så at jeg vet jo at hun har vondt, og at hun blir sliten, men jeg vet liksom ikke noe særlig om det. Hun har vært veldig dårlig på å fortelle om hva det på en måte egentlig innebærer. Så nå har hun prøvd å skjerme oss litt ifra når hun har det sånn skikkelig ille. Ja, det er jo sånn når det skjer en sånn situasjon i en familie, så vil jo barnet være sensitiv, de vil merke hva det er som skjer. Og det er jo også noen ganger litt sånn at hvis man snakker litt lite om det, så kan barn tenke at det er farlig å spørre, og de kan få tanker og følelser om hvor galt det kan gå, for eksempel. Og det er ofte sånn at barn ikke tør å spørre, eller kanskje ikke har ordene for å spørre. Og da kan det være viktig at foreldrene spør hvordan barnet har det, eller at andre hjelpere rundt også setter ord på det, sånn at de kan kjenne igjen sin egen følelse og åpne opp for en god og fin og hverdagslig samtale om hvordan livet er akkurat nå. Ja, man kan jo prøve å tenke over ulike praktiske løsninger, praktisk hjelp som kan redusere belastningen på barnet. For eksempel at man får hjelp til å vaske, rydde, gå tur med hunden eller hva det måtte være. Jeg tenkte jo over det at hun, Sofie da, hadde mer å gjøre, at det ble mye på henne, og at jeg trengte et par ekstra hender. Så jeg fikk, en stund så hadde vi au pair hjemme for oss å kunne hjelpe det, men det er ikke alle som har muligheten til det, for det koster mye penger. Du skal både ha plass til det, jo. Så uten hjelp fra familie og sånt, men økonomisk så er det ikke godt. Hvis jeg skulle gitt noen råd til foreldrene, så hadde det kanskje vært at man må liksom prioritere litt, og så sette opp
litt mer at man prioriterer å få gjort noen ting noen dager, men kanskje ta litt tid til ungene andre dager. Og liksom bare passe på at ungene forstår hvorfor ting er som de er. Ja, jeg tenker noen ganger at det er min skyld. Men det er ikke deg din skyld, Mathilde. Barn kan jo tenke mange ting om hvordan ting skal gå som faktisk ikke er helt realistisk. Så presis og tydelig informasjon til barn er ofte veldig lurt og viktig. Hvis det fortsetter, hvis mamma fortsetter å ha det sånn som hun har det, med å være sliten og nedfor og ligge på sofaen, så må jeg ta noen flere undersøkelser. Er det farlig, mamma? Nei, Tammy. Det er ikke farlig. Det er det ikke. Men du kommer vel ikke til å ta livet ditt? Nei, Gud. Det må du ikke være redd for, jenta mi. Det kan mamma love deg. Det som er viktig å huske på, det er jo at de fleste familier klarer seg veldig godt selv om de har kommet i en vanskelig situasjon, og at de fleste foreldre også løser situasjonen for barnet sitt på en god måte. Og i noen familier kan jo til og med en sånn krise føre til økt samhold og nærere relasjoner mellom familiemedlemmene.